kommer her Solbakken inn. Og den blir medspiller I skuddet. Og tverrlegger kan skyte. Gjør det. Og der ble nesten... Slått. Oi, oi, oi. Se her da. Over keeper. Og det scoring! Fart langs bakken. Det scoring! Nok et mål. Og der sitter den. Nok en scoring. Den kommer litt. Hei! Hei! Så deilig her, hvis jeg sitter.